sammen. Det er bra at du må bo i 3 CTC. Svar rett. Og du har altså vunnet en gratisbillett til neste års konsert. Gratulerer. Du kan bare cashe billetten i kallet i døra. Koser dere dere? Let's get some love, joy and happiness into this building we got in. Nå det innspurten.